Når en pepperkakebaker baker pepperkakekaker, tar han først en stekegryte og en kilo margarin. Opp i gryta smelter smørret, og det neste han må gjøre er å røre sammen smørret og en kilo med farin. Farin er det samme som sukker, det. Ja, jeg vet det. Og med smør og sukkerskummer tar man 8 eggeplommer som man rører ut i gryta med en kilo vetemjøl. Og til slutt i gryta slipper man en liten teskje pepper, og så rører man omkring og tømmer deigen på ei fjøl. Sånn er det.